alle sammen, og hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag ser jeg tilbake med en superspennende video av Hakkebakkeskogen. Så som noe kan skje, så er vi in-game akkurat nå, og det har skjedd en stor forandring siden sist gang jeg spilte inn en Hakkebakke-episode. Og det er rett og slett på grunn av at jeg har hatt en livestream av Hakkebakkeskogen. Den er ut på kanalen, så har du ikke skjedd den og vil kose deg med en 2 timers lang episode av Hakkebakkeskogen, så må du ta og se den. Der har vi rett og slett Nordavind som spiller off-cam på Hakkebakkeskogen hele tida. Så det som har skjedd da, jeg kan ta og gå over hva jeg har gjort, eller hva som har blitt gjort på serveren. Jeg har fjernet det lille laget med dirt som har vært på toppen her nå. Jeg setter opp en god del furnaces, for i dag skal vi ta og lage en iron farm, og da vil jeg ha masse stonebricks å lage med. Det er portal, jeg har noen kyllinger, hugget en god del trær. Kattekryp i stor versjon har kommet. Han satt opp seg selv der. Vi har en liten ku og grisefarm der. Har funnet et esel har vi også. Dette har da blitt kattekryp sitt område. Dette er da hans hus, han går inn da der. Men jeg tenker vi skal ta og lage iron farmen, som jeg sa i stad. Den tenker vi skal ta og lage hvor vi er akkurat nå. Så da må vi egentlig ta og hugge ned all trærne. Vi må ta ned, ta vekk all krasset, og så må vi grave oss langt ned i bakken. Så da er jeg vel tilbake så fort jeg er ferdig med å hugge ned all trærne. Og det som en gang da var en kjempestor skog her inne på Hakkebakkeskogen, er da revet. Nå er absolutt alle trærne hogg ned. Det er så ingenting igjen, bare saplings og epler som datt ned fra trærne. Og da må jeg ta og fjerne hele den lille haugen her med da gress. Og så må jeg begynne på iron farmen. Så da kan vi bare starte nytt igjen, så da er jeg tilbake snart. Så da har jeg ikke bare litt, men jeg har veldig, veldig mange stacks med dirt. Og jeg har rett og slett tatt vel hele haugen her nå, og det ser veldig, veldig flott ut. Jeg vet ikke om det ser bra ut, eller om det ser dårlig ut, men her i alle fall skal vi da ta og sette opp våres iron farm, som vi har tenkt å gjøre i episoden her. Så den hele iron farmen her, den er veldig, veldig enkel å bygge. Den krever ikke så veldig masse. Krever en god del iron og litt redstone og litt sånn teknisk greier, sånn som det der. Jeg tenkte å hoppe over til singleverden, for der har jeg allerede laget en liten mal av hvordan den skal se ut, bare litt annerledes, for jeg bruker iron blocks på single player. Men jeg tenker å bruke stone bricks, som det er veldig, veldig fint å bruke, og kanskje litt renne wood. Det får vi i alle fall ta og se på. Jeg skal bare ta og fjerne alle det her stein som er på bakken, så skal jeg ta og fylle det med dirt, og så er jeg snart tilbake i min egen singleplay-verden. Alright, da er vi her, og sånn her ser iron farmen ut. Veldig enkelt og greit. Den er veldig stor, tar veldig mye plass, enkel å bygge, veldig, veldig fint bygget også. Det som da skjønte å bli min lille utfordring, det er vel å finne dem her. Skal vi se hvor jeg plasser dem. De er plassert her, og det her er noen villagers. Og det er da å finne villagerne. Det er da sånn å bli min utfordring, så å si. Dette er da et design som er laget av NimsTV. Link finner dere i beskrivelsen når dere ønsker å gjøre det samme. Her har vi en liten, hva skal jeg si, item sorter som sorterer blomster, og så selvfølgelig iron. Her kommer 6 poppies og 6 iron. Så jeg tenkte å ha den rundt i området her. Jeg er litt skeptisk på om det her blir riktig plassen. Skal vi se hvis vi starter i alle fall herifra. Starter med 1 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så da kan vi altså å begynne på bygget. Skal ta ut alt av stein som jeg har her nå. Jeg har satt opp 8 furnaces med 80 stacks med cobblestone og smeltet det om til stein. Må jeg inn med all dirten min her, og så må jeg gjøre om absolutt alt det her til stone bricks, sånn som jeg får her nå. Inn med dirten, kom igjen nå. Vi hadde en god kiste, der har vi dem. Dem skal jeg ta og bare sette opp under her nå, så vi har litt av en større plass til dem. Så bare fjerne den følelsen her, for dem her skal jeg ikke ta og bruke lenger, fordi at nå har jeg veldig, veldig mye cobblestone. Jeg mener stein, og det skal jeg da ta og bruke på stone bricks, så da har vi en god del av stone bricks akkurat her nå. Vi trenger også en god del med redstone. Jeg hadde ikke så fryktelig masse av det, men en halv stack med redstone torches, det skal i alle fall være nok. Jeg må også ha da stein, og det smelter da opp her nå. Det er kjempebra at jeg har kontroll på det i alle fall. Ja, i alle fall litt av den kontroll på det. Jeg skal lage cirka 4 redstone repeaters akkurat nå.
Jeg må også anbefale The Comparator, som jeg er litt usikker på hvordan han lager. 4, der har vi den. Jeg lurer faktisk veldig mye på hvordan han lager den nå. Så når man lurer på ting, vet du, da må man jo selvfølgelig ta og søke opp på Google på hvordan man gjør ting. Så da søker vi da på Google. Vi søker da på Redstone Comparator Recipe, og den var faktisk den første som kom opp på, så det er faktisk flere som lurer på det samme som meg. Og den lages med en quartz. Ok, den lager med en quartz. Her har den nede quartz for død. Kjempebra. Så da lager du den sånn. Du lager den der, og så over. Der, vet du, sånn lager du den. Kjempebra. Da vet jeg hvordan jeg gjør det. Og så ikke nok med det, men jeg trenger også kistene som hadde i stad. 4 kister. Jeg trenger mer enn 4 kister, ass. Gjør jeg. Jeg trenger faktisk en god del flere, for vi skal ha noen hoppers. De er ikke så fryktelig dyr, eller dem heller. Men vi tar litt annet for å lage dem, da. Og så må vi også ha en trapped chest. Her må vi sikkert ha, skal vi se, string, kanskje. Hvordan var jeg laget den, da? Var det sånn, sånn og sånn jeg laget den, eller? Det var det, en tripwire hook. Og da trenger vi også kiste nok en gang. Kan jeg bare ta ut en god del av uden, sånn som her, så jeg har en del av dem. Og så gjør jeg bare sånn her, lager vi 2 trapper chests, så vi vet at vi har nok. Og så må jeg ha 2 kister til for å da gjøre sånn. Så på måten jeg da skal få vite at dette er riktig, så må jeg ha 1, 2, den var her, sånn. Og så må vi ha 1, 2, 3, 4. Her mener jeg da at den her skal da være. Nei, den skal være her, tror jeg faktisk. Så vi har, noi, der var den pikaksen ødelagt, så da må jeg tilbake, og så må jeg ta og lage en ny. Jeg bytter faktisk diamanter på den pikaksen der også. Så 1, 2, 3, og så 4. Kjempebra. 1 og 2. Den skal en over, og så skal han sånn. Vi skal da ha redstone torches. Vi skal da ha noen repeaters som går veien der, som peker den direksjonen. Vi skal også ha noen redstone på der, og så noen comparators på toppen. For her nå, en hopper, den skal da bli linkende. Hvordan var det en da? Den skal i alle fall en ned, så skal det være, hvis vi gjør sånn her nå, så skal det være trap chest, og så skal det være chest. Det her også en, det her også organiserer tingene dine, så vi kan lage en stor farm, bare, eller ikke farm, vi kan lage en stor, vi kan lage en stor sånn kiste-organizer, bare med hjelp av det her. Så sånn skal det være, enkelt og greit, det er som det er, og så skal vi nå ta den der opp hit, sånn. Linker den inn mot der, og så linker vi den opp dit igjen. Sånn, enkelt og greit. Så da skal vi ta og komme oss opp. Vi skal da ta og surround den her da med glass. Akkurat sånn som jeg gjør nå. Så da gjør vi bare sånn som det her. Den her skal da 5 blokker høyt opp. 1, 2, 3, 4, 5. Det skal da ta og gjøre på alle siden. Og så skal den selvfølgelig den her, den skal da ut til, den skal da ut til under her, cirka. Så den går da, ja, hvordan går den da? 1, skal vi se, 1, 2, 3, 4 ut. Så da kan vi ta og hoppe over til sannhetens øyeblikk. Og nå er jeg bare spent på å se om det her fungerer, om jeg da har gjort det riktig. Og det ser ut som jeg akkurat har gjort. Skal vi se her nå, har jeg det, så ja, jeg har gjort det riktig. Så langt så fungerer det kjempebra, og så langt så har jeg gjort det riktig. Det har jeg gjort knallbra, som vi sier her i Trondheim. Så da må vi bare ta og bygge den her enda lengre opp, for nå skal vi også ha døra, for her inne så skal da våre golems da ha plass. Jeg lurer faktisk om du kan ta og bygge den her med glass også. Eller ikke helt med glass, men liksom at du liksom har noen vinduer her da, som viser i hvert fall at her er det en iron farm. Det lurer jeg på om det overhovedet er mulig. Så da betyr det at vi tar og lager absolutt alt av døra. Så da tar jeg en hel stack med oakwood, gjør om den til oakwood planks, og får tak i utrolig mange dører. Fy flate, ser du hvor mange dører jeg har nå, eller? Nå har jeg garantert mer enn nok. Nå tror jeg nok er mest sannsynlig. Når du kommer på søvnene her også, tror jeg nok faktisk er en dør til deg også. Så mye dører lager jeg. Der, sånn. Og da er det bare å følge ved. Plasser dørene. Plasser den veien her. Og den skal hele veien rundt. Og da har vi masse dørre. Her faktisk, jeg laget mye mer enn jeg trodde. Og så er det laget et nytt lag her, med det samme. Og så et lag oppå, skal vi se nå, der, oppå der igjen. Og da må vi ta den her fantastiske stigen opp til toppen. Og så skal vi ut her. Blir en veldig fin farm da, vil jeg si. Jeg lurer mest på om jeg har nok
nok blocks til det her. Jeg tror jeg ikke har det. Men da må vi i alle fall gå i gruva og mine etter med cobblestone. For jeg har jo selvfølgelig ikke noe cobblestone til det her. Og da, vi har i alle fall nok blocks til det også. Det er kjempebra. Da kan vi bare ta og fylle på med alt av vann som skal hit. Nå har jeg selvfølgelig ikke... Ok, da må jeg gjøre sånn jeg gjør. Og så må jeg komme tilbake til der hvor jeg var. Og da gjør vi bare sånn der, og så sånn her. Og da skjer den egentlig veldig, veldig grei ut. Den skjer faktisk super grei ut også, spør du meg. Ikke dette her nå. Der ja. Skjer kjempebra ut. Det tror jeg, det skal jeg si. Men det som gjenstår nå, det er å finne villagers. Vi trenger litt mer glass også. Og så trenger vi å gjøre det greieren nedi her med lava. Men det er egentlig bare å sette en skilt der og så lava oppå. Det er enkle greier. Ikke det som akkurat jeg trenger å gjøre nå. Men jeg kan ta og gjøre det off-cam. Så igjen her, står den her ferdig da til neste gang vi da eventuelt har en livestream. Eller eventuelt neste episode. Det gjør den garantert. Det er jeg 110% sikker på at når jeg står ferdig til neste livestream og episode. For å si det som. Altså de største youtuberne, de har bruker jo ikke facecam. De som driver med sånn her, for eksempel Hercraft og sånn der, de har ikke facecam. De recorder med flap, subdex, toggle, action, whatever. Det spiller som rolle, men de klipper hele tiden. Så da kan de klippe et klipp. Det kan ta som det blir 10 minutter. Og så kan de vente en hel dag til å klippe neste klipp. Og sånn gjør de det da. Det er jo de som er profesjonelle. Men siden at jeg filmer facecam, som jeg gjør alltid en recording. Og den her var det nå vært i 42 minutter, nesten en time. Men jeg tror jeg kommer til å bli veldig mye brukt, siden at den er i det området her. Det er i alle fall råkult. Så da, sånn skjer den da ut, i så fall. Jeg håper du likte episoden. Hvis du tok oss og gjorde det, så gjerne legge en tommel opp. Det har jeg satt veldig stor pris på. Gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta abonner på kanalen din, hvis du ikke har gjort det fra før av. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Du får ta og legge meg til på Snapchat. Du får ta og følge meg på Facebook og Instagram. Linka finner i beskrivelsen. Så gjør det her sånn at det er for deg. Jeg tar stå bare og si det til deg. Så takk skal vi i morgen med en ny video. Ikke sant? Ok. Ha det bra. Hehehe.